dann hast du kriegst den Leichnam. Hei gutta, skal vi komme her da? Du satte en... Her i skyggen. Nå må jeg fungere litt elegant. Så da. Thank you.
Ja. Oh. Pappa hende. Er pappa borte? Det der er pappa. Sånn. Er du ferdig? Ja. Hvor lang tid har du brukt på det her da? 4 timer. Det har du ikke. Får du sove her i natten av da? Sätter på grillen. Perfekt. Fornøyd? Ja. Det er bra. Mm.
Mm.